Hei og velkommen til leksjon 6 av Norsk Bridgeforbund sitt online turneringslederkurs. Jeg heter Christian B. Ellingsen og skal holde dagens leksjon. Det vi skal se på i dag er hvordan vi kan sette opp turneringer på nett. Vi skal se på hvordan turneringsleders opptreden er i disse situasjonene. Vi skal se på hvordan det å være turneringsleder på nett skiller seg fra det å være turneringsleder live. Altså ved bordet der vi møtes fysisk. Vi skal se litt på hvordan vi dømmer i turneringer online. Og vi skal også se litt på hvordan våre plattformer online håndterer oversitt og innbyttere. Så skal vi komme så vidt innom hvordan vi kan rapportere turneringer fra BBO som skal inn til NBF. Vi kommer til å være innom to plattformer for å sette opp turneringer på. Og først og fremst vil hovedfokuset ligge på BBO, men det andre alternativet er RealBridge, og det vil vi se litt mer på under selve leksjonen som foregår onsdag 27. januar. Først bare litt om turneringsleders opptreden, og noe av dette det vil nok kunne være repetisjon, men det er fint å ta med seg det også. Vi vil etter hvert se litt på, som sagt, forskjellene på turneringsledelse live og turneringsledelse online. Men dette med opptreden vil jo kunne være felles. For en stor del vil det kunne være felles. Dere kan jo prøve å reflektere litt underveis om hva som eventuelt kan være litt forskjellig. Men dette er noen generelle råd til deg som turneringsleder. Vær deg selv. Opptre myndig, men unngå å være politimann. Du er spillernes hjelper, og din oppgave er å sørge for at alt går riktig for seg i en god atmosfære. Du bør tilstrebe å være så høflig som mulig som turneringsleder. Og sørg også for at spillerne er høflige. Hvis de krangler, er uhøflige eller beskylder hverandre for å være uetiske eller lignende, be de stopp med det samme. Minn de om at den eneste måten du kan vurdere dette på, det er ved å behandle saken. Kritiser aldri spillerne for å ha tilkalt deg. Det er viktig at alle føler seg sikre på at spillet har foregått i henhold til reglene. Se aldri på spillerne sine hender for å vurdere en situasjon før spillet er over. Så skal vi se litt på det med turneringslederens framgangsmåte. Og igjen, dette er jo generelle råd som er for så vidt satt opp med tanke på LiveBridge, så dere kan igjen reflektere litt rundt om det er noe som vil være annerledes når vi går online. Vær imøtekommende, og sørg for at ingen snakker i munnen på hverandre. Om nødvendig så kan du si at du først vil høre den tilkalte sin versjon av saken, og deretter motparten sin versjon. Det er du som er ordstyrer. Nå vil jo dette kunne være litt annerledes på online, da, i og med at i hvert fall på BBO så er det jo skriftlig kommunikasjon det går i, så det vil jo kunne være på en litt annen måte. Kan du bare nevne det. Bevar roen og skap en behagelig stemning. Og så gjelder det å etablere de relevante fakta og stille de nødvendige spørsmål for å gjøre dette. Ta gjerne til slutt en gjennomgang med spillerne over hva det skal dømmes over. Og så bør du spørre om motstanderne er enige i de faktiske forhold når den tilkallende side har lagt frem sin versjon av saken. Og hvis ikke, så må de også få sjansen til å legge frem sin versjon. Hvis det er behov for en avgjørelse for å komme videre, for eksempel melding utenfor tur eller straffekort, så gjelder det å finne relevante paragraf i lovboka, lese den opp for spillerne og forklare den, hva den konkret innebærer. Men bli ved bordet til situasjonen er avklart, for eksempel inntil et straffekort er spilt. Hvis det kan bli aktuelt med en justert score, be spillerne om å fullføre spillet og eventuelt kontakte deg igjen etterpå dersom noen føler seg skadelidende. Nå har dere forhåpentligvis lagt merke til at dette kommer ikke til å være så relevant på nett, i og med at melding utenfor tur eller straffekort ikke opptrer på nett. Rett og slett fordi at det ikke lar seg gjøre å få spilt utenfor tur, eller meldt utenfor tur, eller å ikke følge farge.
Men det kan jo være en repetisjon likevel, som man er verdt å ta med seg. Så er det hvis det ikke er behov for en øvelse for å komme videre, f.eks. ved feil forklaring, eller det kan også være tenkepauser. Noen av disse tingene kan jo være relevant også på nett. Men du bør avstå fra å avgjøre saken med det samme, det haster ikke. Utsett avgjørelsen til du føler deg sikker på det. Innhent alle relevante opplysninger, som bordnummer, spillnummer, meldingsforløp, betydning av meldinger, alerter og forklaringen, samt når disse er avgitt, spilte kort osv. Vi skal komme litt tilbake til hvordan disse tingene kan gjøres når det er snakk om turnering online. Og så, hvordan skiller online turnering seg fra live bridge? Og spesielt når det gjelder din rolle som turneringsleder. Og da har jeg skrevet opp det første viktige nøkkelordet er kommunikasjon. Og det har med at måten å kommunisere på blir jo noe annerledes. På BBO er det jo, altså primært er det jo kun skriftlig kommunikasjon. Med de fordeler og ulemper det har. Real Bridge er det jo også at man både ser og hører hverandre, men det kan jo allikevel bli på en litt annen måte enn når det er live. Det her med skrivinga på BBO, det er jo et aspekt ved det at det tar lengre tid å skrive. Og det kan også være vanskeligere å oppklare eventuelle misforståelser. I og med at det er skriftlig kommunikasjon. Det kan også være noen utfordringer med at noen bruker lengre tid på å få fram forklaringen sine. Det er en fordel å kjenne programmet godt som spiller. Det handler om å vite om funksjoner og hvor knapper ligger. Og ha evne til å kunne formidle dette til spillerne underveis når de har behov for hjelp til det. Så det kan være lurt å kjenne til portalene som spiller på forhånd før man går i gang som turneringsleder. Hvis man har spillende turneringsleder, og hvis man er spillende turneringsleder, så er det viktigere å dømme korrekt ved det bordet turneringslederen er tilkalt, enn å unngå å få opplysninger om et spill du ennå ikke har spilt selv. Det kan være at opplysningen er uten betydning, men om nødvendig så må du gi justert score ved ditt eget bord, på grunn av spill som du ikke får spilt. Og avgjørelse av vurderingssaker, der er den generelle regelen at de med fordel kan utsettes til etter inneværende runde. For eksempel når det gjelder tenkepauser. Og feil forklaring og den slags. Når det ikke er spillende turneringsleder på nettet, så er det jo litt flere muligheter til å følge med og holde kontroll. Man kan vandre fra bord til bord for å følge med litt, og ikke minst holde kontroll på om spillerne holder det tempoet som trengs, eller om noen eventuelt trenger litt ekstra tid. Hvis man har begrenset med erfaring som turneringsleder, så anbefales det at man ikke er spillende turneringsleder, sånn at det vil si at man kun har turneringslederrollen å fokusere på. Sånn i starten i hvert fall. Så kan man jo vurdere etter hvert om man også kan takle å spille samtidig. Hvis man gjør det, så kan det jo være en fordel å ha noen allierte, at man er mer enn én om ansvaret. Sånn at man kan være flere som deler på oppgaven. Hvis du er spillende turneringsleder i en online turnering, så kan du jo, altså når det gjelder BBO i hvert fall, så kan du orientere deg ved å sjekke resultathistorikken for de andre bordene. Der vil du kunne få oversikt over hvor mange bord som er ferdig spilt. Et tips som kan være lurt å ta med seg er også at det er en mulighet å være innlogget med en annen brukerkonto på en annen enhet. Rett og slett for å kunne følge med. Og det lar seg godt gjøre uten at man avslører kort og den slags, som man jo da ikke burde gjøre hvis man spiller selv, men man kan allikevel få holdt kontroll over for eksempel hvor langt de respektive spillerne er kommet, og om noen
er i tidsnød og så videre. Ja, så er det her med dømming i turnering online, da er det en del situasjoner som kan oppstå når vi spiller live, er eliminert når vi går inn online, kan du si. Og det gjelder jo som vi var litt inne på i stad. Du kommer ikke til å komme bort i situasjoner med melding utenfor tur, eller altså at noen spiller et kort utenfor tur, eller at de unnlater å følge farge, for det lar seg rett og slett ikke gjøre inne på de her elektroniske portalene som vi spiller på. De vanligste situasjonene som du vil komme bort i, det vil nok kunne være tenkepauser, feil forklaring på meldinger, så er det justering av spill som spillerne ikke rakk å fullføre, og så er det da eventuelt at du kommer bort i noen situasjoner med dårlig oppførsel. I tillegg innebærer jo rollen som turneringsleder online det her med oppsett av turnering og den slags. Det kommer vi også litt tilbake til. Både BBO og RealBridge gir mulighet for å gjennomføre turnering med oversikt. Og det er også mulig å sette inn innbyttere. Det skal vi komme litt tilbake til. Når det gjelder rapportering av online turneringer, så er det i hovedsak tre måter vi gjør det på. Det er enten det vi kan kalle manuell rapportering via ruter. Da er det gjerne en litt forenklet måte. Det er ikke vanlig å punche inn alle resultatene, men å få i hvert fall lagt inn totalskårene og navnet på spillerne. Og dette brukes jo da både til registrering av mesterpoeng og grunnlag for serviceavgift. Og også handicap, altså justering av handicap for spillere. De to nederste punktene, det er mer da er det snakk om å importere filer der sist, ja, den nummer to er et program utviklet av Rolf Sjødal, der det blir en konvertering av en fil fra BBO som lager en resultatfil som du kan bruke og sende til NBF. Og så er det det siste punktet er den nye måten der man kan gå inn på klubbadministrasjonssiden og laste opp fil der med resultatene. Vi vil komme mer tilbake til dette i detalj under selve leksjonen da onsdag 27. januar. Da skal vi gå litt videre. Her flytter jeg meg over i innloggingsvinduet til BBO her for å se litt på noen av de funksjonene som er der når man er turneringsleder. Så jeg logger bare inn på vanlig måte med den brukeren som har tilgang der. Bare for ordens skyld kan jeg jo nevne at det er jo de her VNBF-brukerne som tildeles klubber og kretser som bør brukes i sammenhenger der man setter opp disse turneringene for å ha alle funksjoner. Men det jeg skal vise nå, da er det tilstrekkelig å være innlogget på min private bruker. Nå er jeg lagt til som turneringsleder her på den turneringen. Akkurat nå er det bare ett bord igjen som spiller, men vi får opp ved å klikke på Show Tables. Og kan gå inn der og se hva som foregår. Og så kan jeg bare kjapt ta og vise de her menyene som er her. Her kan du gå inn og redigere turneringen der under Edit. Substitutes bruker for innbyttere når du skal sette inn spillere. Så er det den tournament status er litt interessant for å bruke for å se hvor mange bord som er i spill. Nå står det at det er ett bord som spiller, så den turneringen her er straks ferdig. Så det er en litt grei måte å følge med på dette. Og så kan du gå på show tables for å gå til de bordene som du eventuelt skal se på. Og nå er turneringen da fullført. Og da kan vi da få opp resultatene her. Da kan vi få de opp i et sånt vindu der, og vi kan klikke på det ikonet her hvis vi ønsker. Og det står Open in New Window for å få det opp i. Da får vi det rett og slett opp i et nytt vindu.
Det kan være litt greit hvis man skal jobbe videre med det og rapportere resultater og sånn. Videre så har vi den som heter Adjust Score. Den er jo også, jeg kan jo si det at menyen endrer seg jo litt her fra turneringen pågår og til turneringen er ferdig. Du har ikke like mange valg etter at turneringen er ferdig. Men du har jo da, jeg var jo innom i stedet en situasjon der de for eksempel ikke har rukket å fullføre et spill. Og da kan jeg jo bare, hvis jeg tar opp resultatlista her, så kan vi jo bare ta en av vinnerne, Skogly. Og så kan jeg gå på det som heter Players Results. Den er også aktiv mens turneringen foregår, og så kan jeg skrive inn Skogly. Og da får jeg opp alle hele oversikten fra hele turneringen fra spill 1 til spill 26. Og la oss si det var et spill her de ikke rakk å få ferdig, så vil det kunne stå A er lik, som står for average, som betyr gjennomsnitt er lik. Og da får de altså tildelt middels hvis de ikke rakk å fullføre spill, egentlig uansett om de hadde ett stekk igjen, eller det var bare så vidt begynt med spillet. Men det som er greit er at vi kan gå, da vil du kanskje få en beskjed om at de ikke rakk å fullføre spillet, og at de ønsker å ha justert skåren. Og vi ønsker jo å gi så korrekte skårer som mulig, så i stedet for at det bare blir tildelt middel, så vil vi jo ønske å gi en korrekt skår hvis spillet faktisk var kommet så langt at det lar seg gjøre. Klikk på spillet. Ser dere, da får vi opp Skogly som vi søkte etter sett her i dette tilfellet i Vest. Vi får opp hele meldingsforløpet. Og vi kan spole gjennom spillet sånn stikk for stikk. Nå var det jo i det her tilfellet så rakk de å fullføre spillet, så nå kan vi jo faktisk gå gjennom samtlige stikk her. Men hadde det vært en situasjon der de ikke rakk det, så ville det klart at da vil du kunne få beskjed fra den spilleren det gjelder hvordan spillet de ønsker å ha justert. Du går da inn på menyen der, Players Results, og så legger du inn brukernavnet til vedkommende, og da vil du altså få opp den oversikten som ligger bak her, som er History for Skogly, og så klikker du rett og slett på det spillet du har fått opp, så kan du spole gjennom, og så vil du da kunne gjøre en vurdering av om det er berettiget at det skal gis et justert resultat. Og da, når du har gjort dine undersøkelser der, så går du tilbake på menyen. Altså her kan du si at her er menyen. Du ligger under Director her. Og det her er alt som turneringsleder foregår. Den menyen er ekstra for deg som er turneringsleder. Så enten du har fått det lagt det på din private, eller har en sånn NBF-bruker. Så hvis det er noen som ikke har fått tildelt det foreløpig ønsket det, så er det jo bare å kontakte Norsk Bridgeforbund for å få det. Men i hvert fall i den menyen her, etter å ha sett gjennom det spillet vi skulle, det gjorde vi altså under Players Results, så kan vi da gå på Adjust Score. Vi må jo fortsatt ha notert oss hvordan spillet gjaldt. Her foreslår han automatisk spill nummer 1. Og det kan du enten bruke den her for å bla deg oppover, eller du kan sette markøren og viske ut, og skriv inn at det for eksempel var 24. Og så skriver du inn navnet på vedkommende. Det var Skogly i vårt tilfelle. Når det står contract, det er det som er forhåndsvalget, da må du angi kontrakten her. Da går det fra 1 kløver og til 7 gram. Og du må rett og slett bare velge det som var korrekt i ditt tilfelle. Tar jeg bare et eksempel med 1 gram, og så må du angi hvorvidt den var dobblet eller ikke. Undoubled, doubled eller redoubled. Du må legge inn hvem som er spillefører. Og du må legge inn antall stikk her. Når du har lagt inn alt du skal, så klikker du på Adjust Score. Den vil ikke være aktiv før du har angitt alle valg. Det går også an til å tildele justerte score her. For eksempel hvis noen ikke rekker å fullføre et spill,
Og du ikke hadde kommet såpass kort at det ikke går an, at det er umulig å forutse hva resultatet ville blitt, så vil det jo f.eks. være litt avhengig av hvilke regler man har satt. Altså AV, det er forkortelse for average igjen. Da vil begge parene, både nord, syd og øst-vest, få middels, altså 50%. Så er det videre nede. AV pluss betyr 60%, AV minus betyr 40%. Og så er det nord-syd som er angitt først, og øst-vest som er angitt til slutt. Så bare for å ta et par eksempel. AV pluss AV betyr at nord-syd får 60%, og øst-vest får 50%. AV minus AV pluss betyr at nord-syd får 40%, og øst-vest får 60%. De kan også legges inn sånn, og når vi klikker på den, så ser vi at den blir aktiv, den knappen for adjust score. Så da har vi lært litt om hvordan vi kan justere spill inne på turneringsledermenyen på BBO. Vi avslutter denne leksjonsvideoen med bare å se hvordan vi setter opp en turnering på BBO. Og igjen tilbake til de menyene vi har til høyre, så er det altså den nederste menyen som er den director. Så hvis du kommer inn og står i denne menyen, for eksempel messages, så er det bare å klikke seg inn på director. Der foregår alt som har med turneringen å gjøre. Det er jo litt viktig å kjenne til denne inkluderingslista som ligger. Der det står include, exclude lists. Der ser vi at jeg har lagt inn en god del brukernavn her, og det er fordi turneringen som jeg har administrert. Og det handler om at ikke hvem som helst fra hvor som helst i verden skal kunne melde seg på turneringen som du setter opp. Så da legger du inn fortløpende etter hvert som medlemmer i din klubb eller krets, eller de du, ja, rett og slett alle som skal ha tilgang til å melde seg på din turnering. Ja, det var sånn. Vi har også exclude list, hvis det er sånn at det er noen som skal være ekskludert fra å kunne melde seg på. Men i praksis er det vel stort sett inkluderingslista som brukes. I hvert fall mye erfaring. Den er greit å ha vedlikeholdt, men den kan også vedlikeholdes fortløpende underveis. Når vi skal starte en ny turnering, så bruker vi den knappen som heter Create Tournament. Og vinduet som kommer opp ser sånn ut. Da er det sånn ganske intuitivt at man legger inn en titel. Test 1. Her legger du inn, det er ikke påkrevd, men det du legger inn der, det er velkomstteksten som blir sendt ut til alle spillerne i det turneringen begynner. Så her kan du gjøre det så omfattende som du vil. Her legger man inn en eventuell infotekst, og så her legger man inn tida. Så hvis det er 1,5 timer til turneringen starter, så er det 1 hour og 30 minutes. Så står datoen under der, hva det vil være. Så kan man legge til, hvis man har en sånn medturneringsleder, da klikker man på plusset der, og så kan jeg legge inn den for eksempel som er. Da har den også turneringsledertilgang til denne turneringen. Så er det 4 menyer her oppe. Neste er format. Her må vi legge inn altså hvor mange spill totalt. Boards to play. Der har jeg for eksempel, jeg har vanligvis 22 spill. Så må man ha, om man har 7 eller 8 minutter per spill, er vel det vanligste det står mellom. Og jeg skal ha 2 spill i runden, men det kan endres der hvis jeg skal ha noe annet. Så er det gjerne det her som, her kan man ha ulike scoringsformer. Man skal ha IMPs eller matchpoints eller total points. Det er jo vanligvis matchpoints, det er vel mest vanlig og til dels IMP på de turneringene som vi gjennomfører. Ellers så kan det egentlig bare stå sånn som det gjør. Vi skal ikke tillate tilskuere, men det skal være mulighet for undo. Og så skal det være anledning for
spillerne og sett til turneringen. Og så den siste, entries. Da skal jeg huka for, skal vi se, include custom list. Da vil det være sånn at den lista jeg visste dere i sted der, på include list, at det er kun spillere som står der, som er klarert og får anledning til å melde seg på. I tillegg så er det sånn at for å ha betalt turnering, så må man legge inn en kode der, BBUU, og antall sendt per spiller. Så det vil si at når jeg legger inn 100 der, så blir det hver 1 dollar per spiller i startavgift. Så kan det være også at hvis man vil ha hovelturnering, altså at det, for å unngå gjentatte møter, så kan man legge inn en kode her som er pluss hovel pluss, og så må vi ha med hvor mange runder. Pluss rounds 11 pluss. Og da vil det være en, nå vil det bli en serieturnering med 11 runder der det ikke er gjentatte møter. Og når jeg har lagt inn det jeg skal, så kan jeg bare klikke på Create Tournament. Ja. Det var en liten feil der, men i utgangspunktet, det skyldes at jeg ikke er innlogget med den NBF-kontoen nå, men med min private, men det vil vanligvis fungere. Så da klikker man bare på rett og slett på den startknappen når man har fått lagt inn det man skal. Da har vi vært igjennom det jeg tenkte å ha med i denne forhåndsvideoen til leksjon. Vi vil komme inn på noen flere muligheter i under leksjon da, onsdag 27. januar fra klokka 19. Vel møtt da, og på gjensyn.